Over 2 uker etter at OL i Beijing ble avsluttet, så blir sportsspillet Summer Athletics lansert til Nintendo Wii. Kanskje er det her dårlig timing fra produsentene med tanke på salg, men spørsmålet er om det her spillet hadde sett noe særlig uansett når det hadde blitt lansert, fordi det er nemlig ganske dårlig. Du kan konkurrere i 25 forskjellige øvelser innen 7 forskjellige disipliner. Og ikke overraskende så bruker du for det meste Wiiens sine bevegelsessensorer for å styre utøveren på skjermen. Dette viser seg dessverre å være vanskelig og tungvint, og ikke minst slitsomt. Det eneste øvelsene som fungerer godt i dette spillet er de stillestående. Bueskyting er så enkelt som å sikte på blinken med Wiimoten og trykke på en knapp. Og det enkleste er ofte det beste, fordi dette er nemlig min favorittøvelse. Grafikken i spillet er platt og stygg, og lyden er omtrent ikke eksisterende. Spillet har heller ikke offisiell Beijing-lisens, så ingen navn fra virkeligheten er med. Hvis du gir dette spillet en sjanse, så er det et minstekrav å ha venner til CD for å spille mot hverandre. Så vil du ha et sportsspill til Wii fra sommer-OL som fortjener plass på pallen, så anbefaler jeg Mario & Sonic at the Olympics fra i fjor. Det er charmerende, actionfylt og moro. Summer Athletics derimot vil ikke vinne noen medaljer.